Lukas 2:33. Lukas 2:33. And Joseph and his mother marveled at those things which were spoken of him. Josef og mor hansara. Maria var mor Jesu. Hon åtti han jo. God feir hansara. Tøyer Josef ikke feir hansara i vrøver. Lukas 2:33 først King James. Og Josef og mor hansara. Hva sier henne først? Hva sier Victor til dømes? Feir og mor hansara. Feir og mor hansara. Og hatt hele anden som forteller her. Til hatt fortelleren i Guds året. Til hele anden. Sier Josef vil feir Jesu. Det ikke rett. Dal. Og feir hansara og mor hansara. Aldøyelse ikke rett. Josef er ikke feir Jesu. Gamla danska. Og Josef og hans moder. Josef og hans moder. Til rett. Luther. Okay, Luther sier, nei, det er ikke okay. Skam Luther. Luther sier, sein Vater und Mutter. Her Luther ikke fyllt til røyna teksten opp på en eller annen måte. Av en eller annen grunn, det var ikke hvor. Men King James sier Joseph and his mother. Det er den gamla danska og det er førske King James. Til det rette. 100% hadde jeg blått.